Ja, helvete løs nå. Rekpiraten er ute og kjører. Nei, kommer de. Du ser bare skymten når de kommer over. Der nede, der ser de. Der nede, der inne. Nå er faen løs. Nei, her på hendene. Satan, nå er jeg så nervøs nå. Nei, de er på jakt til Samson. Rekpiraten. Kommer det flere, tror jeg. Har de gitt seg? Det regner mye, de. Kom igjen. Nei, her nede. Nå var det faen løs. Jeg håper snart at Tørsten ikke står her lenger, for de står, jeg står bak den under husvagnet. De kom nok igjen. De gir seg ikke så lett vekk, piraten. Der kommer de. Der ser den, du. Den var høyt oppå den. Han skulle titte til Samson nå. Kom en til da snart. Nei, kom det flere? Der kom en, der ser han. Å, satan, han var høyt oppå den. Han så ingenting. Han så ikke meg. Huffa meg, det her var skumt. Fy faen, sier jeg bare. Ja, nå slutter jeg av med stekene gode.